Hei, jeg er som er Stig Flemming Jensen. Jeg er norsk superbike-fører. 2016 er det jeg som blir Norgesmester. Etter endt arbeidsdag, så er det ned å trene. Trener cirka 2 timer hver dag. Det er motocross, styrke, balanse, kondisjon. Og alt det gjør jeg for å bli best. Det krever mye av meg, men jeg er villig til å gi det. Kawasaki ZX-TR. Den har 186 hester på bakhjulet, veier kun 170 kilo, og topphastighet er over 340 km i timen. På sykkelen så bruker vi det beste vi kan få tak i. Kjører med K-stick dempere, fullsatt hele veien. Kjører Atropovic eksosanlegg og racingdeler fra Kawasaki Europa. Målet for 2016 er jo så klart å vinne. Jeg skal bli Norgesmester. Jeg skal bli nummer 1. Og når jeg har gjort det, så er det jo bare verden som står for mine føtter. Verdensmester er jo veldig kult. This my time to shine, one day I will fade. For now I got a rep, it's not the world. Don't forget it, don't do it, don't forget it. Or one day I will regret it. I live it cause I love it and I love it.